Hei, Jorunn her. I september så er det stor feiring. Da er det ett år siden Boblende kreativitet åpnet. Og det skal vi selvfølgelig feire. Og så er det to stykker i admin som har bursdag i september. Pluss ei som har i juli, så vi har flyttet hennes feiring til september. Så det her blir en litt storslått feiring. Og vi feirer ikke tre dager til henne. Nei, vi slår til meg hele uke. Og jeg kan love dere det blir mye løye. Og vi får en ny sponsor til høsten, som vi har invitert med inn i feiringen. Denne feiringen vil foregå i to deler. Du har den første delen som skjer fra mandag til torsdag i uke 38. Det blir den 20. til og med den 23. september. Det er åpent for alle sammen som er med i boblene. Og det blir fine premier, det blir inspirasjon, det blir oppgaver, ja, med mer. Del 2 av feiringen, den flytter vi inn på den treffgruppa vår, hvor vi har arrangert digitale treff. Og denne gangen så har vi økt antallet til 54, sånn at, ja, sånn at alle kan få en sjanse til å være med. På denne feiringen så er det bare de som melder seg på. Det koster 200 kroner. Med mer info, skriftlig info, kommer på mandag, hvor dere også kan få lov å melde dere på. Så på mandag, nå som kommer, så skjer påmeldingen til det lukka treffet. Det treffet der, det tror jeg kommer til å bli knallbra. Vi har noen overraskelser på lur, sånn som vi liker å gjøre. Så dette var bare en liten heads up, at på mandag så åpner vi påmelding. Men da ønsker jeg dere en nydelig helg. Kos dere masse, om det er regn eller sol, så gjør det best ut av det. Ha det!